ja, nå lyser det. Tar litt tiden her. Et rollespill hvor vi gjør et enkelt innkjøp, så det høres jo veldig enkelt. Du skal bare kjøpe inn en ting, sant? Og det er veldig enkelt, men det er allikevel masse detaljer, så vi må, særlig første gang jeg ser det, så kan det virke litt overwhelming, men la oss gå gjennom det. Så jeg skal si litt om det først, og så tar vi en sånn enkel her var vi velkommet der, at jeg så på at det var en del vi hadde det her. Dette er en figur som dere må pygge, for den spør jeg alltid om, for det er en for hver prosess og eksamen, men ikke akkurat denne figuren da, men det er tre sånne, en for hver prosess, for at det her sier alt, det sier avdelingene, det sier hva vi gjør, og det sier dataene. Så hvis dere skriver ned den her, bare se på den, legg den bort og prøv å skrive ned det som står der. Gjerne bruke norske ord, innkjøpsrekvisisjon i stedet for requisition og sånne ting da, men det er opp til dere. Men den bør dere pugge, for det gjør det lettere å forstå når du leser boka, da hva er det egentlig de holder på med nå. Så hvis du har det her i bakhodet, så er det greit. Så vi så nederst nå på de her skjemaene, det var det vi avsluttet med, og så skrev jeg på her nå, bare så skal det være helt klart hva vi mener med her oppe. Her er det noen folk som jobber, og det er dere i dette tilfellet nå. Og det er fysisk flyt, så det er arbeidsflyten. Og jeg har til og med laget navn på dem nå. David, Martha, Tim, Shana. Så det er med i en organisasjon. Siden vi skal bruke det, skal jeg ta og gjenta det også da, sånn at vi bare står her på tavlene etterpå. For at i den her Super Skateboard Builders bedriften vår da, kaller den bare SSB. Øverst hadde vi han John, han var Adnir, og et veldig lite firma. Det var han her som var sånn skateboardkonge, og så sluttet han med det, og så bestemte han seg for å lage et firma som kjøpte og selgte rullebrett, og så hadde han 3-4 stykker i begynnelsen sammen med seg. Og det var, ja, står jo her da, på warehouse, da har vi 2 stykker da, men warehouse der borte på, det kaller vi lager, eller skriv navnet i stedet, David, og det han var lagersjef, warehouse manager og sånn, lagersjef. Så det er jo en rolle, han skal gjøre noe, lage create requisition, David. Han har med seg en kar da, han Tim på lagret, som vi kaller lagerarbeider, Tim. Og så har vi en på innkjøp, det er jo Martha. Innkjøpssjef. Denne figuren står jo også i boka i kapittel 1, der det sto litt om firmaet, så står det litt større, men når man starter firmaet, så begynner han jo lite. Og så var det på Shana og regnskap. Shana. Så det er jo en organisasjonsstruktur, og vi ser også at det er funksjonell, du har lager, du har innkjøp og regnskap, så er det avdelinger, så er det en funksjonell organisasjonsstruktur, men vi skal se på prosessen som flyter på tvers av de her avdelingene. Og nå etterpå skal hver av dere bare gjøre en av de her tingene. Mens boka beskriver jo alle tingene, så dere må kunne alle tingene. Men dere har ikke tid til å la dere gjøre alle rollene hele tiden, nei, om igjen, så det bør dere gjøre egentlig på egen hånd. Det kan vi komme tilbake til, bare for å få nærhet til det. Og det er det som er litt unikt her i forhold til næringslivet, hvis dere går ut og tar for eksempel
hos Bouvet, og mange har jo sånne kurs i SAP, forretningsprosesser. Da går du inn på innkjøp for eksempel, og så kan du bli sertifisert på akkurat det. Kjøre den og gjøre et innkjøp. Det er ikke innkjøpsforretningsprosessen, men akkurat det å fylle ut en innkjøpsordre og de tingene rundt det. Mens her så går vi, får dere anledning til å gjøre alle jobbene da. Så du må på en måte av og til opptre som en lagersjef, av og til som innkjøpssjef, av og til som lagerarbeider, av og til som en bokfører. Som vi ser det sånn utenfra, så ja, det er jo kjempelett, og det er jo lett også. Så det her, det går egentlig på å bare forstå detaljene, og så koordinere det her på en god måte. Så hver enkelt ting er jo veldig lett. Sånn, så den fysiske flyten, det er det vi skal se på nå etterpå. Jeg skal si enda litt mer om det, og så knyttet opp til den da, det dere gjør, så er det jo de her dokumentene som er delt ut. Og i hvert dokument så er det noe data. Så da har vi datadokumentflyten, og så får vi alt med oss. Og det som er fint også i boka, jeg sa vel det tidligere da, men bakerst i boka så står det, her jeg skrev til og med sidetallet, her står alle detaljene, står i hvert skjema så står det lille ting da, sånn som så purchase requisition, for eksempel skal vi se, purchase requisition side 158, hvis vi ser på side 158 så har de tatt et bilde av et eksempel på en sånn her, og så har de på her da, så har de tatt bilder av det, og så har de skrevet hvert lille felt da, så her inne i en innkjøpsrekvisisjon så er det 19 datafelt, og hvert datafelt er beskrevet her da, så, og det synes jeg, det er den eneste boka jeg har funnet hvor den virkelig går så langt i detalj, for vanligvis så forutsetter man at vi vet hva en innkjøpsrekvisisjon er, og det vet jo mange som har jobbet med det selvfølgelig, men nå kommer over da plutselig på produksjonsordre, hvor mange som vet det, og så videre. Så selv om noen som regel har jobbet et sted i hvert fall vet noe, så vet de ikke alt. Og det som er fint her da, så at du kan gå inn på hver enkelt. Og noe er ganske rett frem. For eksempel dato, det er jo innkjøpsordre dato. Den datoen ordren ble laget, står det her. Så vet de det. Så kommer det andre ting da, som f.o.b. point. Litt sånn gresk, og da kan vi enten lese det som står her, eller google det, for du ser jo, det er mye, bare om akkurat det ene punktet som du skal fylle inn i den her, et lite punkt, du skal fylle inn i ordren, free on board point. Det skal vi komme tilbake til. Så hver av de her tingene kan bety nesten ingenting, datoen, ok, er den viktig eller ikke viktig? Det kan være veldig viktig, for det er en i en innkjøpsordre som juridisk bindende kontrakt, så det sier også noe hvem som har ansvaret for varen, når du kan bokføre, når du kan si at det er en inntekt eller en utgift og så videre, så at det har alle de her tingene har mye større konsekvenser enn det du bare ser på, så fyller ut noe der. Jeg skal komme litt tilbake til det etterpå med noen eksempler fra hverdagen. Stod forrige helg, eller skal vi se, kanskje 14 dager siden, hadde Dagens Næringsliv første sideoppslag da, noen som hadde fylt inn en liten feil i en kolonne som fikk enorme konsekvenser da. Han hadde 12 deklarerte feil eller noe sånt, så de måtte kanslere hele ordren, og bedriften tappte mange millioner. Så det er akkurat, jeg skal ta det med det eksempelet. Senere har jeg flere eksempler da, på at det er viktig å fylle inn de her tingene rett. Så vi bruker jo det her firmaet som er lite, så nå når vi begynner så har det bare den her direktøren ser vi ikke noe til, så det er bare 1, 2, 3, 4 stykker. Vi skal jo kjøpe inn fra noen da, så jeg tar det i tillegg når vi skal leke det her da, så tar jeg med en leverandør i tillegg her borte da. Hvor kalt er det? Skal se om jeg ga et navn på den. Nei, det gjør ikke det. Vi kan kalle han Per, bare for å ha noen. Sånn. Så det er først når vi begynner her nå, så i kapittel 3 og 4, kjøp og salg, så er det ingen produksjon, så er det grossistfirma, kan vi tenke oss. Og det her, det er igjen, det er learning by example. Så vi går gjennom et eksempel, så det er ingen teori her, så dere merker nesten ingenting. Så det må dere plukke opp i andre kurs og så videre, og basert på erfaring. Så
Så det er litt sånn da, så hvis du har mye teori fra før, så tror jeg du vil lære veldig mye. Har du lite fra før, så vil du også lære noe, men på en annen måte. Sant? Så uansett så vil det være nyttig. Men når vi skal kjøpe inn noe fra denne leverandøren, her har vi et firma. Skal vi kjøpe inn noe? Ok, hva skal vi kjøpe inn i oss? Altså, de har noen produkt, så de må jo beskrive hva er det skal kjøpes inn. Så det står også, her i tabell 2.1, hadde de lagd en liste over de produktene, og det fire produkter i utgangspunktet som firmaet skal kjøpe og selge. Så det rullebrett, noe hjelm, t-skjorte, førstehjelpssett. Og så er det en del detaljer knyttet opp til hvert produkt. Sant? Så hvis du kommer inn i en bedrift, så står det for eksempel typisk et produktnummer. Så her står det da en produktbeskrivelse, entry level skateboard, produktnummer ENSB3000. Så dette er masterdata. Det er masterdata til denne bedriften. Det beskriver produktene deres. Og dette er det mye rot med hvis du kommer ut i næringslivet. Så derfor er det veldig viktig å holde tunga vent i munnen. Så for eksempel nå, hvis denne karen her, da, han Jon, skal starte firmaet, så sier han, ok, jeg skal selge noen rullebrett nå. Og jeg tar det her entry level, sånn nybegynnerbrett, det selger som hakka møkk, og det vil jeg selge noe masse av. Og nå skal jeg legge det inn, nå skriver jeg opp, det har jeg her. Så skriver han opp entry level skateboard, og så sier jeg produktnummer. Og hvordan produktnummer skal han bruke da? Hvis du lager et produktnummer, så kan han finne på et, for han skal jo selge det, så han kan finne på et selv. Men han produserer det jo ikke, så han kjøper det jo inn fra noen. Skal han bruke deres produktnummer? Eller skal han finne på et selv? Ja, det er mange som gjør det. Men hvis han har en leverandør, det er lettere. Å bruke leverandøren sitt. Ja, fordi hvis han skal bestille flere og sånt, ja. Da ligger på en måte automatisk produktnummer inne. Ja, akkurat. Det gjør jo det. Litt av, men så er det ofte at du er en bedrift da. Så de her skipsverftene og mange som sitter og bestiller, de hadde jo, jeg tror at 20 000 leverandører, den også, hver leverandør har mange produkt. Så neste gang de skulle bestille, og så han skulle ha en pumpe da, for å pumpe ut noe vann for eksempel, og en som hadde eksempel. Ja vel, jeg bestiller den pumpa. Men, og så har han produktnummer, alt ligger jo inne veldig greit, rett ut til leverandøren. Så leverandøren sier, jeg får bestille den pumpa her, det kommer en helt ny modell, mye billigere og bedre. Så begynner han å ringe da, du er sikker på at du skal ha den her, du skal ikke ha den nye som er mye billigere og bedre. Og sånn holdt på dem frem og tilbake, og tida går, ja, sier du det, ja, passer den spekken, og så videre, og så, oi, og så må de høre med produksjonssjefen, og så sitter han og klør seg litt i hodet, kan vi bruke den nye pumpa nå, og så går det, eller kanskje skal vi skifte leverandør, det er jo så dyr den der, og så har vi bare produktnummeret til den ene leverandøren inne, hvordan kan vi finne en pumpe som er helt identisk? Så det er produkt, masterdata, det er en jungel, og det er sånn, i hver bedrift du kommer inn i her, så er det garanteret at det er masse ståk med masterdata. Og derfor er det egne jobber for de store firmaene. Og jeg har en bok som kunne ha lagt ut som heter Masterdata Data for Dummies. Så jeg har laget en tjukk bok som beskriver hvordan skal du gjøre det her. Så det de fleste gjør, de har mange produktnummer da. De har sitt eget produktnummer, så har de leverandøren sitt produktnummer, og kanskje flere leverandører sitt produktnummer. Gamle produkt, nye versjoner. En jungel av produkt. Så allerede nå på første lille, når du skal fylle inn noe, så begynner jeg, oi, hva skal vi skrive nå da? Og da er det ikke, så nå her så tar de igjen da, det er bare learning by eksempel. De tar et konkret eksempel, de sier ingenting om det her, de bare sier at ok, produktnummeret er ENSB 3000 for et entry level skateboard, punktum. Og det er det vi legger inn i datasystemet, og det er det vi bruker. Men hvis du har jobbet litt med det her, så skjønner vi at dette her er ikke noe, eller det er ikke noe lett å vite hvilken produktnummer du skal bruke. Og så står det også, har de oppgitt her da, innkjøpskostnadene, det vi skal betale 34, her er produktlista, innkjøpskostnadene $34 her da for det, salgsprisen for wholesale, altså en grossist, så han selger mange, $45, manufacturing suggested retail price, så han foreslår en salgspris for de som han skal selge til da, $75. Så han kjøper den for 34, selger det videre for 45 og foreslår at butikken som kjøper det hos han igjen, selger det for $75. Og sånn står det for de andre produktene, så der står jo tabell 2.1.
Og så er det jo sånn i businessverdenen at det ikke er sånn at du kjøper sånn tilfeldig. I de aller fleste tilfellene så er det nære relasjoner til leverandørene, så her også er det er bare 7 stykker vi bruker, boka om igjen og om igjen. Så, og også tilsvarende her, så det er et navn, og så har de fått et nummer, og det er typisk sånne interne ting. Så dette er også masterdata, produktene masterdata, leverandører er masterdata, Nutcase Supply, Skate Lubbers og så videre. Står det litt data om hver leverandør. Og her kunne en jo hatt et stort datasystem som leverandør, altså det som vi snakket om, sånn supplier relationship management, altså den egen modul ofte i de her programmene, som forteller hvor den her leverandøren, hvor stabil er han, og så videre. Og, men det gjør ikke vi her, vi har veldig enkel, og nå har vi 7 leverandører, og det står bare navnet deres og adressen. Organisasjonskartet, ja, det var det jeg tegnet på tavla. Ok, vi utfører da altså en sånn her innkjøpsprosess i detalj med manuelle rutiner, papirdokument uten noe IT. Så du skal få en rolle, og så skal du fylle dokument som kreves for din rolle. Ok, så jeg har et sånn, så deler dere inn, men først la oss bare ta en gang, det er bare noen få linjer, physical flow, hva skal vi gjøre? Så bare noen få linjer, så la oss bare ta 3 minutter, så leser vi hver for oss. Skal vi se her nå, skal jeg også lese gjennom det. Det er på side 51, hvis noen som mangler noe, får de se sammen noen. Første avsnitt, side 51, der det står physical flow, så begynner det der, her. The procurement process begins. Så alltid sånn de her prosessene må begynne et sted, så her sier de hvor vi begynner vi. Kan vi se på organisasjonskartet mens vi leser, bare leser inni dere. Og så leser vi gjennom, der er det første avsnittet der. Ok, vi har lest det. Vi kan bare slå opp igjen og så videre hvis vi lurer. Men det er fysisk flyt, det er altså en liten paragraf, 10 linjer der, som sier hva er det som foregår her. Og så kommer det da 10 sider bak her nå, eller noe sånt, med detaljer for hver enkel, hva skal han gjøre da, så viser han. Så nå når dere får en rolle, sant, så skal dere ikke lese alt, men bare slå opp da, så fylle inn og se på eksempel i boka. Du behøver ikke å finlese alt. Det er ganske stor dato, så skjønner jeg at vi skal fylle inn en dato og så videre. Men noen ting er litt mer detaljrikt. Så la oss se litt på dokumentene som vi skal bruke, som jeg har delt ut. Har ikke det? Jo, jeg delt dem ut. Det er de her. Som første da er purchase requisition, innkjøpsrekvisisjon. Så det er et internt dokument i hver bedrift. Det er bare sånn som de har. Så hvis du jobber for eksempel i dette tilfellet, så er det han her, karen her, da, David på lagret, så det står... I boka så står det «The procurement process begins when David», han oppdager, «Oi, det er litt lite på lager av en eller annen ting», så han må fylle ut en innkjøpsrekvisisjon. Så begynner det. Kan man begynne på mange måter, men nå i det her så begynner vi sånn. Og her er den. Og da er det en del ting her. Og da må vi følge litt med. Øverst så står det «requisition number 3754», så det er et tall, sant, som typisk er fortløpende. Men vi må fylle inn et tall, så vi skiller den fra andre innkjøpsrekvisisjoner. Og så står det purchase order number. Men dette er jo en innkjøpsrekvisisjon.
Sånn som jeg skrev inn her, og med grønt rundt her, opps, det er to be filled in by purchasing. Så den som fyller ut, han David, her han fyller ikke ut det, for det kommer senere. Så det skal tilsvare en innkjøpsordrenummer når den tid kommer. Så det var de to øverste datafeltene. Og så kommer da her bortover en del informasjon. Datoen du lager den, request date. Og når ønsker du at du skal få tilbake varene da? Sånn, så her var det jo 2007, eller de snur det jo motsatt i Amerika da, sånn at her er det 9.7.2007, 27.7.2007. Og han som sitter og fyller ut, det er han David Bloomberg. David skrev jeg bare her da, lagersjefen. Og dere må skrive deres navn, den som fyller ut. Request extension, er det noen som vet hva det er? Det er bare telefonnummeret, extern. Akkurat, riktig. Så det er litt sånn, ok, hva er det? Men da slår dere bare opp baki der, i det på side 154, eller hva? Der står det jo forklaring hva det er for noe, hvert eneste felt her. Delivery location, hvor skal du levere det? På lagret. Varemottaket. Og så kommer da, det er jo en innkjøpsrekvisisjon, så kommer det ordre linjene. Hva er det du skal bestille? Hva er det du ønsker? Jo, han ønsker et sånn entry-level skateboard, 50 stykker. Så vil han ha hjelm av 10 t-skjorter og 20 sånne førstehjelps-sett. Og de hver av de har et sånt materialnummer, og her får vi bare oppgitt de da. Så vi bruker bare de. Og så merk, for use by purchasing. Så her fyller ikke han David inn noe, sant? For det skal gjøre senere av innkjøpsavdelingen. Og her står det da, fyller dem ut litt mer, datoen for purchase order. Dette er jo en rekvisisjon, men senere så sitter innkjøpssjefen og lager en innkjøpsordre. Da må han også føre på rekvisisjonen her, at han har laget en innkjøpsordre med datoen. Og så har han plukket ut en leverandør. Hvem er det? Så innkjøpssjefen vet typisk det. Så det her blir fylt ut av innkjøpssjefen, det som står her, merk. Og datoa, og hvor det skal leveres, free on board point. FOB point. Så det her er et typisk felt som man fyller ut, hvor skal varene leveres, og hvem, når eier du varen din? Sant? Eier du han i det leverandøren har sendt han fra seg, eller når du mottar han? Sant? Og det der er masse regler rundt Incoterms, hvis du gjør det internasjonalt da, så er det egne hefter. Er det noen som har hørt om Incoterms som jobber med det? Du kan fylle ut da, et sånn, skriv du, skal ansvaret ligge hos kjøper eller selger, eller noen i midt imellom. Sånn som en fra innkjøpssjefen på Rolls-Royce var her og holdt et foredrag, så snakket jeg med han om det. Ja, de hadde akkurat noe, så han sa at de var sleit, de hadde solgt noe til Singapore, et firma i Singapore. Motor, en svær motor og gearbox og greier til det firmaet i Singapore, og så sendte de det av gårde til Singapore. Kostet litt over 1 million. Men akkurat mens det var underveis til Singapore, så gikk det firmaet konkurs. Ok, ja, det var noe greit. Ja, men nå står det der nede på 12-lagret i Singapore da, og ingen kommer å hente det, fordi at de gjør konkurs, og det sto free on board, destination sto det på kontrakten deres, og det betyr at de må betale inntil noen henter det, men det kommer aldri noen å hente det. Så han var fortvilt nå, og det løp kostnader hver dag, for han måtte betale leiene på tollkontorene i Singapore. Så de hadde fylt inn destination, sa han, vet du, det var jo, så sa jeg, ja, de har vel betalt varer. Ja, varer var betalt, for de har bankgaranti. Men de la inn bestillingen, så tok firmaet som kjøpte motoren, og så la inn bankgaranti, så de fikk pengene sine for motoren, men likevel var det enorme kostnader da. Så løp, og så sa han, vi kan ikke gjøre noe, det står på tollkontoret, og når etter en stund så vil tollkontoret der nede ta oss og selge på tvangsauksjon. Og de må betale leien hele tiden. Sånn er regelverket. Rolls-Royce må betale lagerleie på tollkontoret i Singapore. Og kostnad med å bekvitte greiene. Og de vil antageligvis reise ned og kjøpe motoren tilbake selv da, på tvangsauksjon. For det er ikke så mange som er interessert i en helt spesiell motor til et spesielt skip. Men de kunne jo bruke den om igjen.
Så hva du fyller inn her, det betyr egentlig ganske mye, men i det her kurset så skriver vi destination eller receiving dock, altså på mot, den som mottar sitt lager eller noe sånt. Men hvis du går inn i SAP for eksempel, så får du en lang liste over muligheter du kan velge her, og du kan skrive inn. Så de har lagt inn alt ferdig konfigurert, alle mulighetene, og det er knyttet opp til juridiske kontrakter. Så det er egentlig et veldig viktig punkt. Terms, og her er payment terms. Det betyr, det også står i boka da, litt forklart om det da, får du også typisk opp en sånn valg av lista. Her står det net 30, eller net 30, hva det kan bety. Akkurat betale innen 30 dager. Og av og til står det en prosent 10 bak, for eksempel, og så et 7-tall. Det betyr betaler du innen 7 dager, så får du 10% rabatt. Og så videre, så de har en del sånne ting. Står litt om det i det kapitlet da, eller står forklart de standardtingene. Så det er også typisk sånn, når du kommer på skjermen, så må du velge mellom betalingsbetingelser. Et sett av predefinerte, men du kan definere dine egne også da. Så det, dette gjøres jo av, i dette tilfellet, som vi ser på, av innkjøpssjefen, da, selv om det er en innkjøpsrekvisisjon. Så dette venter David med. Og her nede da, så er det masse felt hvor folk skal signere. Og det er typisk sånn papirbasert, at når du har fylt ut noe, så David, han fylte ut her, David Blomberg, og så signerte han. Og så datoen han gjorde det på, og så etter hvert da, senere i prosessen, så kommer det her Martha inn, som er innkjøpssjef, og hun har fylt inn de andre, det som mangler, og så signerer hun, og datoen hun gjorde det på. Så det var 9.7. og 11.7., så hun brukte 3 dager på det her, og hun fikk inn rekvisisjon, og så gikk det 3 dager før hun fikk lagd ordren og sendt det tilbake. Så står det forklart i boka, ok, når hun er ferdig og fylt inn her, så må hun ta en kopi av den, så må hun ta en kopi så hun passer på selv da, det arket. Så sender hun en kopi tilbake til David, så han vet at hun har gjort det her, og så videre. Og så, ja, typisk så skal han vite på regnskap hva som er kjøpt inn og videre, så når de får inn fakturaen, så kan de sjekke at, åja, det er her som vi skal betale for. Sånn at det plutselig blir masse papir da, som spres rundt i det her greiene. Så nå kommer vi over da på, når vi så vi han David startet, så kommer hun Martha og skal fylle ut en innkjøpsordre. Hun får inn det der forrige skjemaet, den er jo nesten helt lik den her. Så hun får, hun har to egentlig skjema da, hun har innkjøpsrekvisisjonen, og så har hun den her ordren hun skal fylle ut. Og det er en innkjøpsordre, og det er en juridisk bindende kontrakt, og den finnes i masse utgaver. For eksempel i Word så ligger det ferdig i mal for det her, som man kan bruke, for det er så mye brukt. Så det andre var bare et internt dokument som hun får inn, og den kan lage det akkurat sånn som du vil, men det her er litt mer spesifikt. Så igjen så er det mye sånn standardting oppe, det er leverandør, nei, det er firmaet vi er i da, her oppe, to, den leverandøren, og så litt sånn, har de gitt beskjed her, the purchase order number must appear on all related correspondence, shipping papers and invoices. Så uansett, når de sender ut den innkjøpsordren, og hvis du skal snakke med firma, så må du huske på å ta med innkjøpsordrenummeret, sånn at de vet hva du snakker om, og det er her 1546. Og det skal sendes til Ship to David Blomberg, han som er på lagret. Og det er dato, delivery date, hvor det skal, om det skal sendes via, ja, forsendelsesmetode. Skal det være, her står det ground, som er typisk lastebil, altså trucks. Det kunne vært air, og det nevnte han også, han i Rolls-Royce, at der er det ofte de tar ASP, hva det kan stå for. De bare skriver på det, innkjøper han, sier han ASP. Engelsk, ja. As soon as possible. Så ofte, vet du, når han sier, så skal vi kjøpe inn, så skal ASP, og den betaler frakta. Så det betyr flyfrakte. Så skal en svær motor komme med fly, og de har betalt, og de trenger han ikke før i neste måned. Men det, fordi at han bare så på forrige, han som sitter og kjøper inn, ASP bare skriver han på, det sto jo på en forrige, han vet kanskje ikke engang hva det betyr. Men det har enorme konsekvenser for kostnad, totalkostnad ved innkjøpet. Så det er masse sånne ting. Så her er shipped via ground. Så det blir lastebiler typisk, eller tog, eller ja. Free on board point, det snakker vi om. Payment terms er kopiert fra rekvisisjon, eller over, skal stå det samme, og så kommer ordrelinjene, så er det akkurat det samme, men her har han puttet på
pris og total, og så summert opp ordretotalen, og her har vi hoppet over skatt og handling og alt sånt, så bare sier vi inngår. Så total innkjøpsordren blir $2,170, og så signerer hun under og sender det av gårde. Og da er det en bindende kontrakt i det øyeblikk hun får tilbake en bekreftelse på at ordren er mottatt. Vi hopper litt over akkurat den bekreftelsen her, men vi sier ok, vi sender av gårde kontrakten. Og da, etter en stund, sant, så mottar vi de varene. Og oppe i den åpne esken da, så ligger det jo noe nede, det ligger en sånn pakkseddel, det er på norsk, packing list, så dere, hvis dere kjøper noe på nettet, så ligger det jo også alltid oppi, og det ligger jo, får alltid med en sånn her pakkliste, og der står det en del informasjon inni. Og alle de her tallene som står på her, det er forklaringer som står i boka. Så står inni teksten, kan du se, lete etter ett tallet inni teksten, så ser du forklart hva det betyr. Så her bare står det informasjon om hva som er i pakken. Det ligner jo veldig på det som er på innkjøpsordren. Så kommer pakken, så du åpner den, hvis du jobber da. Her er Tim på lagret, han jobber, og så kommer det inn pakken, og så åpner han den, så tar han ut pakklista. Sitter han og ser litt på pakklista. Og hva gjør han da for å finne ut, så sjekker han ned i boksen da. Ok, skal vi se, ja, er det 50 rullebrett, det var det som var bestilt, og det var det som var sendt, så var ingen i backorder, ingen, all, det var akkurat det likt, ikke sant, det var ingen restordre. 10, 10, 10, 10. Så i denne verden vi jobber i nå, så er alt helt perfekt, vi får aldri restordre eller noe, alle betaler, og alt er veldig bra. Så han åpner det, og så sjekker han det, men hva i tillegg, han har jo da pakklista her, så han ser, og ser han i boksen, ja, alt som står her er der, men hva bør han sjekke i tillegg da? Jeg har ikke faktura enda, for han står jo på lager og bare mottar deg greiene da. Ja, riktig, at det er det her vi har bestilt, så ikke bare kommer masse. Så det har jo vist, jeg vet ikke om dere har lest, men det er ofte at bedrifter bare mottar ting, og så betaler de, det er ingen som har bestilt det, for at det er veldig sikkert noen som har bestilt det, og så... Han er direkte, jeg bruker mange sånne artige eksempler på det andre visoren her, underviser dem. Så det er jo viktig. Og når det er manuelt, så blir det ofte mye rot. Så har vi... Og da, når han har oppdaget alt det her, da, så fyller han ut typisk et internt dokument, så han sier, ok, varen er mottatt. Og det man signerer her nede, og da fyller han ut noe lignende. Litt tungvint, men han gjør det. Og dette er et, ok, så tungvint, men det er akkurat i det han gjør det, å godkjenne varemottaket, så har det betydning på regnskapet. Da har du utvekslet en verdi med omverdenen, og da plutselig spredt tallene, hvis du ser på regnskapet opp og ned. Så da har du utvekslet en verdi med omverdenen. Så derfor er det formelt viktig steg, da, selv om det blir litt sånn, oi, vi skal gjøre det også. Og så kommer vi over på accounting, får vi faktura inn. Da kommer den her inn gjennom døra fra en leverandør, som jeg tegner på her, som sender oss en faktura, kommer til henne her, Shana, så stirrer hun på fakturaen, og så sier hun, ja, det her skal vi betale, men er det her vi har bestilt? Så hun også da må sjekke, er det bestilt? Hun må sjekke innkjøpsordren. Hva i tillegg må hun sjekke? Faksedderen, ja. Eller varemottaket. Ja. At han har godkjent varemottaket, at det var ingen i restordre eller noe. Og så betaler hun også, signerer, og her sier det papir, paid in full, dato, at hun har betalt akkurat samme beløp. Så det er viktig. Så det var et eksempel som vi brukte litt før da, men så kan vi ta kortversjonen, at Ford, de hadde ikke noe kobling der da, så de betalte, for ofte når de skal ha en leverandør, så bestiller de deler til bilene, men så hadde de ikke alle delene inne på lager, så de sendte dem hadde, og sier resten kommer etterpå. Men det oppdaget ikke de på accounting, de bare fikk inn fakturaen, for fakturaen ble sendt inn for hele, de skulle sende delene etterpå, så de betalte og betalte. Men så når Ford da skulle ta vareopptelling, så stemte aldri, de har betalt for masse, det ligger ikke det på lageret, hvor er det? Og så begynte de å gå igjennom, og så tok det kjempelang tid for vareopptelling, finne ut hva som har foregått, og sånn holdt på dem i flere år på å knekke på dem. Men så innførte de da et ERP-system som passet på det her automatisk, for at folkene klarte faktisk ikke å passe på det. Så det ser relativt enkelt ut, men det skjer ofte feil når vi holdt på med det. Betaling, og hvordan overføres det, typisk via bankkonto, men her... får vi en melding, kan vi tenke oss, og vi bare leker eller simulerer at hun skriver beløpet på et ark og sender det til leverandøren. Ok, nå deler jeg ut en sånn her
ark her da. Skal vi se, hvis du, det er fem roller, så hvis du sier en, sant? Og så sier du sant, så da har dere fått, da får du nummer en, du får nummer to, du får nummer tre, fire, og skriver navnet deres da, da på femmeren. Ok, så gjør vi samme her, du er en, skriver du navnet ditt på eneren, du er David, du da, du er to. Fem, og da blir du en ener, og to. Skriv bare navnet på med det samme, så deres navn er på den rette. Da er du, skal vi se hvordan kom vi nå, hva du var for noe, husker du? Fire. Fire, ja, bra, fem. Skriv bare på med en gang, så du har navnet ditt, så det ikke blir. Ok. Best jeg begynner her oppe nå, så jeg har. Og, da er du en. To, tre. Skriv navnet der borte da, så ditt navn på den rette rollen, så vi husker det. En, to, tre, fire. Takk skal du ha. Fem, ja. Nederst, ditt navn, du er en. Ja. To, ja. Ja, to. Da gikk nesten opp, for du var tre, og det ble fire, og da blir jeg nummer fem da, på den siste her, supplier. Ok. Sant, så nå, skal vi se om jeg skrev hva vi skal gjøre her nå. Ja. Så jeg sa, hva skal vi kjøpe inn? Nå har jeg jo delt ut i skjemaene, så alle har fått alle skjemaene, men dere skal ikke bruke alle skjemaene hver av dere, sant? Den som er nummer en, han David, han skal bare bruke innkjøpsrekvisisjon, sant? Og så videre. Og de står inne her. Så, og hva skal vi kjøpe inn? David? Hallo, de som er David, rekker opp hånda. Ok, bra. Her er det dere skal kjøpe inn. Jeg har gitt det her da. Informasjon om det. Så det må dere fylle inn. De andre, og David, kan ta, vi tar en pause nå, så gjennomfører vi resten. Etterpå er det dere kan skrive på noe eller se på det, men vi tar en pause nå før vi går videre. Så vi skal kjøpe inn det her, og så bare følger vi stegene i kapitlet i den physical flow.